Nå skal jeg snakke om noe som blir omtalt som språkforhandling. Dette kan være en viktig strategi for flere elever med tanke på jobbing med begrep, men det er spesielt viktig for elever som har store motoriske vansker og som ikke kan manipulere og håndtere leker, gjenstander eller ulike ting på egen hand på grunn av dette. Språk er viktig for alle. Også for elever som har store motoriske vansker og nytter kommunikasjonshjelpemiddel, så er det sånn. Selvsagt så skal de ha muligheten til å spørre, kommentere og lære. Men det er også viktig at vi lar eleven få sjansen til å utforske verden, skaffe seg praktiske erfaringer og å påvirke, selv om han eller hun ikke kan gjennomføre selve handlingen selv. Det handler om å forklare for en annen hva han eller hun skal gjøre når en selv ikke kan gjennomføre det. Dette kaller vi språkforhandling. Gjennom språkforhandling så kan jeg få noe til å skje, selv om det ikke er jeg som utfører selve handlingen. Dette det er en strategi som du helst bør starte med tidlig, gjerne allereie i barnehagen, slik at arbeidsformer blir kjent for deg gjennom å leke. Tenk da å få instruere andre i hva som skal skje i en doktorleik, der du er doktoren og andre skal operere. Da kan du si hva slags instrument som skal brukes, og hvordan operasjonen skal foregå. Eller når du kan instruere pappa eller storebroren din til å dekke på bordet, og så kan du si hvor han skal gå, og hva han skal hente og sette på plass. For det at i dag så er det din oppgave å dekke på bordet. I opplæringen så er dette en relevant metodisk tilnærming for å gi eleven erfaringer, og det er aktuelt innenfor de fleste fag i skolen. Du må legge vekt på at eleven skal bruke språket sitt mer og mer utfyllende og presist. Hvis det er du som er hjelperen eller en robot, og du får beskjeden grønn, så må du for eksempel si «grønn, hva da?» eller «hva skal jeg gjøre med den grønne?» Bare ved å bli utfordret sånn, kan eleven både utvide ordforrådet sitt og bruken av det, samtidig som han eller hun etter hvert blir mer og mer presis. Nå skal jeg vise deg noen eksempel gjennom å la deg få møte fjerdeklassingen Leonard. Vi tar utgangspunkt i læringsmål fra læreplanverket, og så vil vi synliggjøre for deg hvordan du kan jobbe. Jeg tenker at språkforhandling det er veldig relevant i matematikkfaget. Tenk spesielt på starten av skoleløpet og jobbinga med matematiske begrep. Vi bruker masse konkretiseringsmateriell. Den elevgruppa som jeg snakket om, de kan i liten grad benytte seg av det i sitt læringsarbeid. Det blir jo jobbet med tallinje og måling og bygging, og tenk på det der med å lære seg tid og klokke. Hvor skal den vesle visen stå når klokka er 13.20? Hvis du ikke kan flytte rundt på visen med hendene dine, ville du visst det da? I matematikk er tid en av de måleiningene som skal læres. I andre trinn skal elevene kunne forstå enkle klokkeslett. På fjerde trinn blir det mer avansert, og du skal mellom annet kunne gjøre overslag med tid. Nå skal Leonard og Rami jobbe i lag med å stille klokka. De har en analog klokke med visere som kan flyttes rundt. Leonard kan ikke flytte rundt på viserne selv, så han trenger hjelp for å kunne gjøre det, og få en slags erfaring med manipulering av klokka og klokkesletta. Læreren Iveta har sagt til Leonard at nå skal han styre Rami slik at han får plassert den lange og den korte viseren på rett plass, og at klokka skal vise halv ti. Leonard må ha tilgang på de rette ordene for å kunne uttrykke seg, og så må han vite hvordan han skal si det slik at Rami forstår hva han skal gjøre. Leonard sier først at den lange viseren skal være plassert på 6-tallet. Så sier han til Rami at den korte viseren må være mellom 9 og 10. Da vil klokka vise halv 10. Så er det viktig å kunne gjøre seg erfaringer med forsøk i naturfag, der du kan få saker og ting til å skje. Eller å kunne delta i ulike praktiske estetiske fag. Ikke bare gjennom å se på, men å selv være en aktiv pådriver og deltaker i arbeidet. Naturfag er et flott fag å jobbe med språkforhandling i. Et kompetansemål i naturfag er å bruke naturfaglige begrep til å beskrive og presentere egne observasjoner
Foreslå og samtale om mulige forklaringer på det som en har observert. I dette eksempelet, der de skal få teposer til å fly, handler det om å finne ut hva som skjer med lufta når den blir varmet opp. Nå skal Leonard, Rami, Iveta og Milena gjøre et eksperiment med en tepose. Leonard og Iveta har øvd seg litt på forhånd, og nå skal de instruere Rami og Milena slik at de får tatt fram det de trenger til øvelsen, og de observasjonene som de skal gjøre. De trenger tepose, fyrstikke og saks. Leonard skal instruere de andre slik at teposen skal bli åpnet, bli klippet over, og så skal den tømmes for innhold. Så sier han at den tomme teposen skal formes som en sylinder og settes på bordet. Nå må de finne fram fyrstikkene slik at de kan tenne på posen. Fra toppen av. Hva skjer da? Ok, er vi klare? Men hva skal vi tenne det? Oppe eller nede? Dere må jo også finne det ut. Ja. Se på det, det blir gøy. Hva tenker dere kommer å skje nå? Han har sett allerede, men hva tenker du, hva kommer å skje? Kom til å brenne. Brenne? Og bare brenne ned og begynne å brenne på bordet og alt? Nei. Du har sett det, Leonard, ikke sant? Så det blir veldig gøy. Du må overraske oss. Ja, det ser vi på. Wow! Sa du det? Det var ikke det jeg trodde skulle skje. Den flyr! Nå har jeg fått vist deg eksempel på hvordan elever kan jobbe med ulike læringsmål gjennom å bruke strategien språk for handling. Denne metodikken gir eleven mulighet til praktisk læring gjennom aktiv påvirkning av noen rundt seg. Det som skal jobbe på denne måten, må tilpasse det sånn at det passer for din elev. Gjør denne tilpasningen i lag med eleven. På den måten så får han eller hun også bidratt til sin egen læringsutvikling.